Det positive med russefeiringa er jo at vi får en fin avslutning sammen med personer vi har kjent veldig lenge, og som vi har gått på skole med og kommet oss gjennom skolen med i 13 år. Og det blir jo en symbolsk avslutning, også en symbolsk start på videre livet da. Vi har jo noen utfordringer for utenforskap, for at når så mange skal samles sammen og ha en fin avslutning, så kjenner de som er litt utenfor i skolehverdagen litt ekstra mye på det. Kanskje de ikke har en gruppe, kanskje de ikke har noen å gå til. For å unngå utenforskap i russetida, så har vi tatt en del tiltak her på Byåsen. Vi har gjort noe som vi alle har gjort før, og vi har satt opp en stilling i russestyret som heter trivselssjef. Vi har to trivselssjefer på Byåsen skole, og de sørger egentlig for at alle har det bra og går som en ledende fakkel foran i det toget. Trivselssjefene har også som et tiltak opprettet en kommunikasjonskanal som er anonym. Du kan også velge å ikke være anonym. Da får du da sendt inn forespørsler, om du har noen tanker, om det er noe du lurer på, eller om du har en klump i magen. Så får du sagt det til noen som jobber for at du skal ha det bedre. Jeg er ganske sikker på at alle vet hvordan det er å ha en klump i magen. Ikke være helt sikker på hvem du skal gå til, hvem du skal være med. Og det er litt derfor jeg oppfordrer alle andre russestyrer, skoler i byen, til å akkurat være den ekstra vennen. Ta dem med inn i gruppa. Hvis du ser noen som sliter, si fra. Så får vi avsluttet de her 13 årene på en veldig fin måte.